Liten, da. Så det er en rutine å være her. Det er sosial sammenkomst. Og du møter jo folka en gang i uken, minst da. Det er veldig hyggelig. Ja. Jeg bor egentlig i Oslo, så kommer jeg hit. Mest for å se disse også, og for å møte Gunn. Ja. Godt miljø, tenker jeg, synes jeg i hvert fall. Det er folka fra dette området, da. Så det blir et nærmere forhold til alle som er her. Ja. Noe som er bra, da. Positivt. Så det er ganske sterkt bånd rundt folkene som er her, da, som går i kirken. Som oss. Jeg liker å komme til Sankt Manus menighet, fordi det er en viktig, i hvert fall på søndager, så er det en viktig feiring for oss alle katolikker her. Vi samles etter, altså etter mest noe vi kan ha felles, ja, hva kan man kalle det, samles som en felles gruppe, snakker om, om hverdagslige ting, og, men ikke minst feire en hellig søndagsaften messe. Vi har veldig mange forskjellige aktiviteter her, både ungdommene og hele menigheten her. Det er litt for stor da, menighet da. Både mange forskjellige kommuner, Læringen, Lørensko, Sesmo, Nytran og så videre. Det er, vi har veldig mange aktiviteter her på Sankt Magnus kirke. Vandre i Guds lys, vandre i Guds lys, vandre i Guds lys, vandre i Guds kjærlighetslys. Per i dag så har vi 22 barn, så vi har fortsatt i den, det er fortsatt gøy å ha flere, men vi har ganske mange små barn nå i det siste. Barna som vokser opp i kirken blir liksom, de har en ganske sterk fondasjon, eller sånn ja. Fundament når ja. De blir stor og sånn. Vi har sett det på de barn i koret som har begynt i 2005, og de er nå ferdig med skole og så ferdiggjort dannet og sånn, så det var kjempegøy å se dem i kirken av og til da, når de er på besøk. Det er veldig hyggelige mennesker, veldig hyggelig prest. Og selvfølgelig, man får veldig mye av Bibel. Ja, for det første så er jeg katolikk, og jeg bor i nærheten, og jeg har vært medlem i kirken her siden i hvert fall 1982. Og jeg hjelper med katekese en gang i måneden og med første kommunion. Og jeg kjenner ganske mange som er her, så det er veldig hyggelig å treffes på søndager. Og vi har mange forskjellige nasjonaliteter, og de fleste bidrar til, ja, hvis vi har fest, de kommer med forskjellige matretter, og jeg synes det er hyggelig å snakke med de fra forskjellige land, og bli kjent med dem, og at de er også katoliker, og vi har noe felles. Ja, det er bare å komme. Vi er nysgjerrige, vi kan bli kjent med dem. Så det er veldig fin kirke også, da. Så det er bare å komme. Ja.